Ok, en liten disclaimer før vi setter i gang med videoen. Jeg har vært og tatt dermapenbehandling i dag, som vil si at jeg har fått ca. 1000 nålestikk for å minske aknen i fjeset mitt. Og når man får 1000 i hvert fall nålestikk i ansiktet, så kan man jo bli litt rød da. Men jeg tenker at vi gjør sånn, så blir det litt deiligere å se på. Jeg skal ha min første Q&A på kjempelenge, og jeg beklager for at det tar så lang tid. Grunnen til det er at jeg har så mange andre ideer jeg har lyst til å gjennomføre, og Q&As er liksom sånn. Jeg vet faktisk ikke hvorfor det har tatt så lang tid før jeg har fått gjort en sånn her Q&A. Beklager! Hvis det her er noe dere har lyst til å se videre på kanalen, eller mer av, så er det bare å skrive det i kommentarfeltet, så skal jeg se hvor mange av dere som vil det. Det finnes jo en liten begrensning på hvor ofte man kan ha disse videoene her, fordi at det er ikke så mye som forandrer seg, liksom. Så, yes! Første spørsmål er fra en jente som heter Andrea Myhre, og hun lurer på hvordan det er å ha ADHD. For det første kan jeg bare si at jeg blir jævlig irritert over småting, og jeg kjenner nå at den innerste vippa mi driver og henger seg fast i den vippa under, så øyet mitt bare... Nå begynte det jo selvfølgelig på andre siden nå. Det går veldig bølger om hva jeg synes om ADHD, og altså min egen. Noen ganger så elsker jeg det, noen ganger så hater jeg det, noen ganger så bare er det ok, liksom. I perioder hvor jeg synes det er digg, så er det at, si at jeg er slapp en dag, og jeg er litt trøtt og sliten. Så uansett hvor sliten eller trøtt kroppen min er, så må jeg opp og bare fordi kroppen kiler, ikke sant? Og da er det veldig digg, for da har man på en måte en unnskyldning, eller man har ikke en unnskyldning, men man... Kroppen klarer på en måte å tvinge seg opp selv om man ikke vil, selv om man ikke føler for det. En annen ting som jeg også har merket som er positivt med min ADHD, det er at hvis jeg virkelig brenner for noe, så går jeg all in for det. Så som eksempel med YouTube, det går jeg all in for, jeg bare satser ville faen, og... Ja. En tredje ting som er positivt med ADHD, det er at folk vet at jeg alltid er i godt humør når jeg er rundt masse mennesker. Ja, jeg er kanskje oppmerksomhetssyk, men hva galt med det? Det er bare deilig med litt oppmerksomhet. Jeg er så heldig at jeg har venner som er glad i meg for den jeg er, så uansett hva jeg gjør, uansett hvor fucka ting jeg sier, så er de glad i meg uansett. Så det er veldig gøy da når jeg får høre når venner skal liksom beskrive meg, så er jeg sprudlende og mye energi, og det er takket være ADHD-en min sånn. Det som er negativt med ADHD, det er at jeg har enormt sterke følelser for ting. Hvis jeg blir sint, så blir jeg veldig sint. Hvis jeg blir irritert, så blir jeg veldig irritert. Hvis jeg blir glad, så blir jeg veldig glad, og så videre, og så videre. Og det har jeg merket har tæret på en del i enkelte situasjoner. Som for eksempel, hvis jeg treffer en gutt, så blir jeg liksom veldig på denne gutten. Og det er veldig kjipt. Hvis man liksom bare, det likte jeg ikke, ha det, så blir jeg veldig lei meg. Og så er det sånn evig sikker, liksom. Og med det så følger det for eksempel hvis jeg skal lage planer med noen, og jeg liksom har gledet meg sykt lenge til det, og så går ikke det, og så går det rett i dass, så blir jeg sånn, åh, jeg er veldig sånn, jeg ser for meg ting. Og når jeg legger planer, eller når jeg får høre om ting som skal skje, så tror jeg 100% sikkert at det skal skje, selv om det kanskje ikke skal skje på en måte da. Og det er, ja, veldig frustrerende. Nå som jeg har blitt eldre, så har jeg ikke merket så synssykt mange negative sider, men jeg husker når jeg gikk på ungdomsskolen og videregående og sånn, så var jeg veldig forvirret, og jeg var frustrert, og det var sykt mange tanker som gikk i hodet mitt, og jeg følte at jeg ikke klarte å fortelle hvordan jeg hadde det, og da ble jeg bare sint. Men nå, i senere tid, så er det sånn, altså det eneste negative jeg merker nå med å være liksom voksen, voksen, jeg er jo voksen, jeg føler meg ikke voksen, er jo det at når jeg sitter på møter, så klarer jeg ikke å sitte mer enn sånn 10-15 minutter før ting går der og så ut der. Det finnes selvfølgelig både positive og negative sider, men for min del så er det mest positive sider. Neste spørsmål er fra en som heter Lise Sporsheim. Beklager om jeg uttalte det feil. Hun lurer på om jeg enda jobber i barnehage, og nei, jeg slutta å jobbe i barnehage mai 2017, så jeg har cirka levd av YouTube i et år nå, og det har gått så fort. Jeg savner å jobbe i barnehage som faen, og vurderer litt grann, og stille opp som sånn ringevikarie. Fordi at, det er så herlig. Men grunnen til at det var lett for meg å stoppe med barnehagejobbingen var fordi at når man er vikar, så er det sånn at man hopper jo fra barnehage til barnehage til barnehage, og man rekker ikke å bli kjent med barna, og man er nødt til å bli kjent med barna, og kunne lære seg å kjenne barna for å gjøre en god jobb. Når du er vikar, så blir du bare slengt inn bare for å passe på barna, da. Og det er ikke sånn jeg vil jobbe liksom psykisk med barna, og bli kjent med dem, og lære dem, og følge dem opp, og så videre. Det er det jeg synes er givende med en barnehagejobb, og da føler jeg at det blir veldig feil for meg. Så det er ikke bare det å omgås barn som er positivt. Som sagt, jeg vil liksom hjelpe til med oppdra, og det er veldig vanskelig å gjøre som vikar. Så er det en jente som heter Elena som lurer på hva jeg synes om generasjonen som er nå, altså at 14-åringer skal se så voksen ut og sånn. Og jeg tenker at jeg gidder ikke bry meg noe særlig om det, fordi når jeg var 14 år, så var min levestil så realistisk for meg. Jeg kunne ikke tenke meg å være en annen, liksom.
hvis det ga mening. Selvfølgelig så synes jeg det er litt kjipt at man skal se så voksen ut når man er såpass ung, fordi jeg vet at når man blir eldre, så som jeg for eksempel, jeg er dritglad for at jeg hadde emo-perioden min, jeg er dritglad for at jeg så ut som en russisk hore. Jeg er dritglad for at jeg og venninna mi lekte en lek hvor vi hadde rare grimaser eller skolen så rart på oss. Jeg er glad for det, fordi at det er følelsen av å være barn. Men sånn er livet, liksom. Ting forandrer seg, og jeg synes det er teit at... Altså, ja, jeg drar jo en del ironiske statements på bekostning av 14-åringer. Det gjør jeg, fordi jeg kødder med alt, liksom. Men jeg tenker at... Hvorfor skal jeg blande meg inn i hvordan folk velger å gå på håret, og hvordan de sminker seg, og hvordan de klær seg? Do whatever the fuck you want, liksom. Det jeg derimot synes er skummelt, er hvor opptatt 13, 14, 15-åringer er av utseende, og hvor viktig de tror det er å se så bra ut. Fordi jeg vet at den følelsen som veldig mange 10-åringer sitter med nå, den her med å se så perfekt ut, bla bla bla, den kommer til å gå over for veldig mange. Folk kommer til å vokse opp og skjønne det at utseende er kaldt, liksom. Selvfølgelig har man jo disse her som kommer til å fikse på utseendet sitt til de er 40 år, men det får så være. Det er trist, men det får så være. Gå med hva dere vil, ha på dere så mye sminke dere vil, gå med det håret du vil. Bare ikke glem deg selv. Det er du som skal leve med deg selv resten av livet ditt. Ikke få det til å handle om alle andre. Så er det en jente her som heter Elida Johanne, som lurer på hvilken farge jeg har likt best på håret mitt. Det grå eller det røde? Og jeg har likt best det røde. Jeg fikk ikke den gråfargen jeg ville ha, fordi at håret mitt var såpass slitt, og det gikk gjennom så sinnssykt mange prosesser, sånn at det ble ikke den tonen på håret som jeg ønsket. Det ble ikke den fargen som jeg ønsket å ha på håret mitt, derfor så sier jeg rødt, og jeg vet at om kort tid så kommer jeg til å farge det rødt igjen. Så er det en jente her som heter Karo Kul som skriver: når skjedde det, og hvor mange abonnenter hadde du da du for første gang ble gjenkjent i offentligheten? Jeg har funnet fram bildet her, men jeg sladde over ansiktet henne, sånn at hun ikke skal liksom bli gjenkjent hvis hun ikke sikkert hun ville. Men det her var på, når jeg bodde på Geilo, tror jeg det var, og jeg dro til Hønefoss sammen med en venninne, og vi var på Kuben, tror jeg, noe sånt nå. Jeg er litt usikker på hvor mange abonnenter jeg hadde, men det var... i hvert fall et halvt år før jeg begynte på Danvik, sånn at jeg hadde kanskje 2-3 tusen eller noe. Jeg synes det var sykt stas, og jeg ble veldig sånn, å herregud, hvor går det om? Jeg synes det var kjempegøy, og hun var veldig søt, og jeg husker det så godt, det var på Meny faktisk, så ja. Så er det en av disse søte jentene som driver en av disse fanpagene av meg på Instagram, tusen takk forresten, som lurer på hva foreldrene mine, og fosterforeldrene mine, hva de tenkte når jeg startet med YouTube. Det var fosterforeldrene mine jeg snakket nesten på den tiden jeg startet, og de synes jo det bare var kult, og de fulgte med på kanalen min, og jeg husker jeg la ut en video om selvtillit som fostermoren min bare ble helt sånn, åh, det var så fantastisk, vi har laget flere av de, det var så bra. Så det synes jeg var, det var veldig kult, og jeg husker det at jeg sa til de at jeg hadde lyst til å begynne med YouTube på full tid, og bare, ja, ja, men altså, du er nødt til å ha deg en ordentlig jobb sånn ved siden av, fordi... YouTube er jo ikke noe ordentlig jobb. Men de var fullt supportive, og de støtta meg all the way. Men jeg husker at det eneste negative var pappa som sa at jeg skulle forandre ordforholdet mitt litt, for da synes jeg banna ut med, og det er helt greit, papsen. Og det at mamma ikke har lyst til å se på under dyna videoene, men det er helt greit. Ananas på pizza? Ananas på pizza. Så er det en frøken her som heter Annine som lurer på om jeg har et crush. Det går igjen et spørsmål her utallige ganger, som jeg har også svart på før, men så kommer det jo nye hele tiden, sånn at det er jo alltid hyggelig det. Og det er hva jeg ville gjort hvis jeg ikke var en YouTuber, og da ville jeg jobbe i barnehage som pedagogisk leder, som vil si at altså, det er jeg som hadde tatt hånd om barnevernssaker, blitt med i rettsak, og så videre og så videre. For jeg synes at det er en mye mer givende jobb enn å gå rundt og være assistent, da, og bare... Malle her har fått med seg at jeg skal flytte kollektiv. Det skal jeg. Jeg flytter den 1. juni, så det er ikke så lenge til. Så nå blir det flyttevlogger bedre, hvis det er noe du vil ha, eller jeg kommer til å gjøre noe sånt. Og jeg kommer til å fortelle dere hvem jeg skal flytte med når vi har fått på plass alle personene. Nå er vi 4 stykker, og vi mangler 1, men vi tror vi vet hvem det siste skal være. Så da skal jeg fortelle dere hvem det er. Så kom det en kommentar her som skrev det at jeg tydelig har sagt ifra meg at jeg ikke er feminist, og så lurer personen på hvorfor. Jeg kan ikke huske en eneste gang hvor jeg har nevnt ordet feminist i en video eller på et bilde. Greia er det at jeg synes at feminist har fått det så utrolig ekkelt preg over seg. Det er sånn, hvis du sier at du er feminist, så er du en av de der damene med kort hår som står og
slår mannen din fordi at han ikke behandler deg bra. På en måte, altså, det har, jeg vet ikke, det har blitt så sykt nazi hele greia. Sånn at det å kalle seg feminist, det er bare, jeg vet ikke, er krenkende og ekkelt, liksom. Men selvfølgelig står jeg for at kvinner og menn skal ha like rettigheter, men jeg gidder ikke gå rundt og kalle meg en feminist av den grunn. Jeg kan for lite om det, rett og slett, at jeg er ikke, jeg vil ikke ut der og sitte og forklare og prøve å overbevise og kjempe for noe som jeg ikke har satt meg inn i. Jeg vet jo hva det vil si å være feminist, men ja. Så er det en som lurer på hvem som er mine topp 5 YouTubere. Nå er det jo veldig sånn at jeg følger veldig, veldig få norske YouTubere, hvis det var det du ville fram til. Men det finnes en YouTuber som jeg følger alle videoene til, og det er Voldelig Ole. Synes han er helt fantastisk, og elsker Ole. Han er super. Og så er jeg veldig glad i svenske Therese Lindgren, Jukko og Jonna, men de lager så jævlig lange videoer. Superwoman var jeg veldig glad i før, men jeg ser ikke alle videoer. Å, fy faen, det er så jævlig ørende. Jenna Marbles er jeg glad i, Shane Dawson. Ja. Shane Dawson. Maja her lurer på hva jeg angrer mest på at jeg har gjort, og det jeg mest på at jeg ikke har gjort. Og jeg tror at en dag i dag, det jeg angrer mest på at jeg har gjort, er å kjempe så mye for en person som har vist seg utro. Veldig bittert. Og så angrer jeg på at jeg ikke tok tak i YouTube mye tidligere enn det jeg gjorde. Jeg begynte jo ikke før jeg var 20. En. Så kom det en veldig fin kommentar her som det står: hvis du skal være 100% ærlig med deg selv, hvordan har du det inni deg nå for tiden? Håper virkelig svaret på dette er positivt. Tusen takk, så sykt hyggelig! Ok, nå skal jeg gå inn i meg selv. Hvis jeg skal gå helt inn i meg selv, så vil jeg si det at jeg alltid bærer rundt på veldig mye stress. Men at jeg prøver å overkompensere det med å sove mye og prøve å ta det rolig, og det er det som er viktig å gjøre, men jeg føler at jeg alltid har noe å gjøre, og hvis ikke det er det, så er det det, og hvis ikke det er det, så er det det, og jeg føler litt på den der at jeg vil gjøre ting hele tiden, jeg vil ikke sitte og så sløse bort tiden min. Altså hvis jeg har vært syk en dag da, som for eksempel angst da, så ligger jeg inne og så avlyser alle planer og så videre, så er det på en måte, jeg føler ikke det er en gyldig grunn, fordi at jeg kjenner meg jo ikke fysisk syk, så da føler jeg bare at jeg stresser, eller at jeg kaster bort en hel dag av livet mitt på, og da blir jeg sånn syk stresset. Ok, men jeg tar igjen det neste dag, blablabla. Men allikevel, selv om jeg vet at det er mye å gjøre, så klarer jeg ikke å ta tak i det, og da bygger, fordi at jeg vet ikke, jeg trenger en annen form for hjelp, kjenner jeg. Men jeg klarer ikke å ta tak i livet mitt, og det irriterer meg. Men ellers så har jeg verdens beste folk rundt meg, og jeg har drømmejobben, og ting skjer, og jeg blir mer opptatt, sånn at jeg har det veldig bra. Det er bare den jævla psyken som alltid skal dra meg ned hele tiden, og forvrenge ting som kanskje ikke trenger å bli så jævlig forvrengt, da. Men takk som spør! Håper du også har det bra. Emilie her lurer på hvorfor jeg ikke liker Farmen, og hun mener at hun hadde husket at jeg hadde sagt det i en eller annen video. Og det stemmer, det har jeg sagt i, tror jeg, flere videoer, og grunnen til at jeg ikke liker Farmen er fordi at dette er et TV-program som er fra en annen tid, og derfor så er det da slakting på gårder, og jeg vet at det her foregår, men det blir gjort for underholdning, og det synes ikke jeg er noe særlig i det hele tatt, og det er ikke noe jeg har lyst til å være med og støtte. Ja, jeg spiser kjøtt. Ja da, ja da, ja da. Men å drepe dyr for underholdning synes ikke jeg noe om, og det er bare et statement jeg har satt meg, og en premissgreie for meg, så derfor så bare gidder ikke noen diskusjoner på det. Ja, men du bruker jo dyretester av sminke da, ja, men det du... Litt er bedre enn ingenting, eller? Hvis du og Markus hadde blitt sammen, hadde du stoppet å vise han da, siden du ikke kommer til å vise kjæresten din med en gang, vet at dere ikke er sammen. Du kan bare si det nå med en gang, at jeg og Markus er ikke sammen, vi kommer aldri til å bli det, og vi har heller aldri vært det. Markus er min aller beste venn, og bare fordi han er gutt, betyr ikke det at det må være noen følelser innblandet, ok? Bare sånn har vi lagt den der. Tingen er at jeg har ikke så stort problem, egentlig, med å vise på en måte hvis jeg begynner å date noen, eller sånn og sånn. Altså, grunnen til at jeg ikke vil gjøre det, er fordi at hvis det ikke funker mellom meg og en person jeg dater, så er det veldig kjipt at jeg på en måte har lagt han ut på sosiale medier, og så begynner jeg å date en ny fyr, og så legger jeg han ut, og så blir det jo bare, hvem faen, var ikke det han du egentlig, og så nå er det han, og så bare, og så er det veldig deilig å ha enkelte ting privat, og sånn. Så det handler ikke om at, si at det plutselig hadde dukket opp en fyr mye i mine videoer, og
og vi hadde vært venner, og så hadde vi på en måte etter hvert utviklet oss til noe mer da, så hadde jeg jo ikke sluttet å vise han, for da har dere jo allerede fått hilst på han, skjønner jeg mener. Men jeg tenker at jeg gir meg der. Tusen hjertelig takk for alle spørsmål som dere sendte inn. Gjerne skriv i kommentarfeltet om dere vil at jeg oftere skal ha Q&A. Jeg synes det er veldig hyggelig, men jeg føler at det er en sånn, og det er så kjedelig å se på liksom. Tusen takk for at du så på videoen. Håper du likte den. Hvis du gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og snakkes vi i neste video. Hei da!